etter, oppsummert året 2019? Du, det har vært et veldig, veldig fint år. Vi har lært mye, vi har øvd mye og lært, liksom, hatt med oss litt andre folk. Vi har jobbet med koreografer og vi har liksom steppet opp gamet litt. Og så fikk lov til å gjøre en del sånne festivaler som egentlig ikke band som oss får lov til å gjøre. Og det litt kult, men så har vi likevel liksom fått sekser og det har gått veldig bra da, på de konsertene, så det veldig viktig. Hva du sier, band som oss, du ruler jo, det jo toppkritiker hvor enn du kommer, det blitt store. Ja, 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 men det noen festivaler som har liksom bestemt seg for at de bare skal ha kanskje petere musikk da, ikke sant? Og da det litt kult å kunne komme inn med feil og trekspill og vise at det funker det også. Ulf, ordspillene dine, de går inn fra nord til sør, og du fortsetter å produsere. Hvor du henter denne her posten din, hvor alle de ordspillene kommer? Jeg bare hører på en Gaute, liksom, og skriver det han sier. Det var tull og tøys, liksom, så det går fint. Det blir mye tekster, men bra. Masse. Ja, ja, ja. Så etter den sommeren her, så har han nok til en dobbeltplate. Så det blir fint, det. Storefjell, det liksom vært fast takst. Hva betyr det for deg å være så nære hjemme, bare hos Hallingen? Det litt skummelt, da. Men nå har jeg avtalt med at alle kniver skal legges til et hjemme, så da tror jeg det skal gå fint. Og så er det noe med at vi hvert år liksom gjør så mye nytt, da. Vi møter nye steder hele tiden, så noen sånne tradisjoner litt koselig å ha. Og Storefjell har liksom blitt en tradisjon, der vi reiser opp, og så det liksom julebord, og så går en time, för det som ribba har lagt sig hos folk så de sitter där och det är inte så kul men så plötsligt så slår rakvitten till och då blir det jävla moro sista halvtimmen. Så det är fint.